Lørdag er det kamp på TamKam. Hva tenker du rundt den kampen? Nei, det er moro. Alltid gøy å spille treningskamper, og så når det mot TamKam så det selvfølgelig litt ekstra, selv om det bare er treningskamp. Så vi gleder oss mye til det. Føler du, det en litt mer gnist i laget siden det lokaloppgjør, selv om det en treningskamp? Ja, det vil jeg nok si. Det svir ekstra å tape på TamKam, og selv om jeg ikke har gjort det før, så det enda bedre å vinne. Synes du det kommet godt i gang med trening og følelsesesongen? Ja, veldig. Jeg synes vi får ut mye av det vi trener på i de treningskampene vi har hatt. Og jeg synes vi hele tiden tar steg og blir bedre, så absolutt. Håper du på full tribune? Ja, selvfølgelig. Vi håper alltid at det kommer mye folk, og det har vært kjempebra de to kamper som har vært allerede. Så det håper at så mange som mulig tar turen og ser oss slå HamKam.